President, en utvikling som har vært kilde til bekymring her i Stortinget er overføring av makt til byrå og tilsyn i EU, som på selvstendig grunnlag kan gjøre vedtak og bøtelegge norsk næringsliv. Da avgir vi mer suverenitet enn EØS-avtalen gir grunnlag for. Et sånt eksempel så vi i vinter da statsråden varslet at ESA nå får myndighet til å bøtelegge foretak som bryter med vilkårene for markedsføring av legemidler. Hvor mange sånne suverenitetsavståelser må vi forvente oss før Stortinget får anledning til å drøfte her i sin fulle bredde, president? Statsråd Helgesen. President, det er lang tradisjon i denne sal for å håndtere spørsmål om suverenitetsavståelse etter grunnlovens paragraf 26 annet ledd. Der det er snakk om en lite inngripende myndighetsoverføring. Alle partier som har sittet i regjering i EØS-avtalens levetid har vært med på denne type myndighetsoverføring. Så har vi en utfordring i at det er stadig flere byråer og tilsyn under etablering i EU som vil kunne få mer inngripende og allerede har mer inngripende myndighet enn det vi kan akseptere innenfor rammen av grunnloven og enn det EØS-avtalen legger opp til. Finanstilsynssaken er et slikt eksempel. Der jobber vi hardt for å finne en løsning i dialog med EU og våre EFTA-EØS-partnere. En løsning som er innenfor grunnloven og en løsning som baserer seg på topilarsystemet i EØS-avtalen.